Da er vi i gang med spalten der dere spør og vi svarer, og det har kommet spalten inn utrolig... Spalten der dere spør og vi svarer. Det har kommet inn veldig mye interessant, blant annet en tekstmelding som har kommet inn her fra en som kaller seg, kanskje han heter det, for alt jeg vet, Christian L. Hei, Christian L. Han skriver her, la merke til her om dagen noe på den reklamen om det programmet til Katrine Moholt på TV 2, og det er snakk om Allsang på grensen og en trailer som har gått for dette programmet. Mm. Når hun setter seg inn i bilen, filmes det et lite sekund på radioen i bilen som det står NRK på, ettersom det er de som har radiokanalene. Dette synes jeg var litt kult i utgangspunktet, men nå har altså TV 2 klippet bort dette fra reklamen. Så selv om den er lik den forrige, vises den nå uten NRK-radioen. Hvordan kan de unngå i utgangspunktet å ikke legge merke til det at det står NRK på radioen de fokuserer på? Ja, når du sitter i klipperommet og er så konsentrert, så skal det ganske mye til når du ser bildene så mange ganger og du ikke får med deg det. Ja, men det kan godt være at det er en klipper som ikke har vært ansatt i TV 2 som har klippet dette, som er freelancer, frilenker, og eller denne klippa, ja, ikke inne i TV 2, men ute på byen. Ja, jeg synes også, i utgangspunktet, den reklamen, la oss ta litt mer tak i den. For det, det er noe av det verre. Det er noe av det verre. Jeg har ikke sett den, jeg. Jeg tror dette skjer med forskjellige artister som skal opptre på Allsang på grensen i sommer. Ja, Vinny. Jeg forklarer reklamen. Det begynner med at man, liksom Katrine Moholt, er hjemme hos for eksempel Heine Totland, det er den jeg har sett. Og Heine Totland, Katrine Moholt, smilende, klemmer Heine Totland ned i en koffert. Klemmer han ned i en koffert. Heine er jævlig sporter, skjønner du, for jeg har sett den tidligere som middag. Han er sporter som faen, han smiler og tenker, ja, jeg får klemme ned den kofferten, og Katrine Moholt drar en glidelåsen eller klemmer en lokk i laget. Det er ikke pappeske? Men det er kanskje Vinny som ligger i pappeske? Ja, kanskje Vinny som ligger i pappeske. Så tar da Didrik Soli-Tangen, som plutselig er der også, og han skal tydeligvis være programleder også for Allsang på grensen, trekker da kofferten med Heine Totland ned trappene, så det er åpenbart vondt for Heine Totland. Og slenger han inn i en diger sånn der, hva heter det, sprinter, sånn svær varebil. Ja. Og der viser seg, der er det masse andre pappesker, og der står det Vinny og masse andre sånne joviale norske artister. Og så synger de underveis hele veien på denne posterbygget. Enn dørene, og så kjører de da liksom mot Halden da. Ja, du vet, da er det Katrine, Didrik, og er det ikke en til som sitter i Bjørn Hol sitter der, og så begynner Katrine Moholt å se på de med sitt på en måte spilte joviale fjes, sier hun sånn, sitter ned på brygga og ser ut, og bare synger de med, og så kjører de mot Halden med da bagasjerommet fullt av kidnappet artister som må være med alle sammen på grensen. Og så poenget er at den sangen som de synger, den kommer liksom ut av NRK-radio i bilen, eller noe sånt. Det er ikke så interessant, synes jeg. Men jeg synes det viser at man må kidnappe artister for at de skal være med på dette programmet. Ja, det er jo satt på, det er jo litt morsomt. Jeg tror det er selvironi på programmet vårt er så jovialt at ingen egentlig vil være med, så vi må kidnappe dem og putte dem i pappesken. Jeg skal si hva som har skjedd, det er vanskelig å samle så mange opptatte og flinke folk på et sted til innspilling av en sånn promo-film. Og så har de løst det ved å bare skrive navnet deres på pappesker, så ser det ut som de har det med seg på vei til Halden. Og det er det som er løsningen her, og det er noe av det verre. Men jeg er bekymret for eksempel, har de luftehull, disse artistene som blir kidnappet? Ja, du klarer, men jeg har sett på film, så har de jo valper i pappesker på julaften, og det virker som de klarer seg. Ja, men det er mange ganger de smugler mennesker. De har mange ganger de har smugglet mennesker fra Afrika og så over til England og sånn, og så har de funnet de, så ligger de døde i en container på Det er jo en hel sesong av The Wire handler jo nettopp om dette. Ja. Om masse prostituerte som dør i en container på grunn av at de ikke har fått luft, da. Ja, men der hadde de egentlig planlagt å ha luft, men så hadde det skjedd et eller annet med luftehull. Ja, det ble dunket en luftehull. Ja, det var uflaks. De horene skulle egentlig klart seg kjempebra. Jeg håper Katrine Moholt og teamet rundt henne har gjort research på hvor lenge en artist kan holde seg i en pappeske eller en koffert før de dør av surstoffmangel. Jeg tror det er umulig å dø i en pappeske. Men inni bilen da, La oss si du kjører da fra Heine Totland, jeg vet tilfelligvis hvor han bor i Bergen, gjør han ikke det? Nei, han, så vidt jeg vet, så vidt jeg vet, sist gang jeg visste hvor Heine Totland bodde, så er ikke han sammen med hun Silje Nergård? Ja, hun bor jo oppe på Ekeberg der, så kjører fra Ekeberg. Så han har flyttet hjem til henne? Jeg vet ikke om de bor sammen. Men da jeg så Heine på Fyrisjernes middag, så bodde han ved kysten, hadde mat, spiste ned ved brygga. Ja, men det hender at de feker til. Så en hytte i Bergen og bo på Grunnløkka? Ja, men de bor ikke på Grunnløkka, de bor på Ekeberg, sier jeg. Ja, men Ekeberg og Bergen, det er jo okkesom, det er jo jævlig langt.
Ja, men jeg tror de har bodd på Grünerløkka før. Men da, la oss si det, å kjøre fra Ekeberg da, eller Bergen, la oss si det er Bergen da. Ja, la oss si det er Bergen da. Worst case scenario. Da ja, dauer da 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 vi hele gjengen. Ja, ja, ja. Og Vinny ligger inne. Han har sikkert kjørt fra Oslo, for jeg tror han bor. Og Vinny har hjertesorg i tillegg, vet du. Så man med Knolti kommer så etterforsker, og så ser jeg arrestere hele TV2-gjengen. Nei, jeg gleder meg til å se om disse artistene, når disse programmene begynner å gå, om de lever. Ja, jeg kan ta et spørsmål her som har kommet. Hva var spørsmålet egentlig? Spørsmålet er, hva synes du om at du har klippt vekk den NRK... Dårlig, dårlig. Da burde du i hvert fall klippet inn en ny radiostasjon. Ja, enig. Jeg skal ta et spørsmål som har kommet inn fra Anders. Hei, Anders. Han stiller et spørsmål her, og jeg har valgt en spesiell løsning på det. Han skriver, når kom pestoen til Norge? Ja. Og da snakker han ikke om mitt fremmedord pesto, som betyr løpe baklengs. Nei, glem det. Glem det. Det er altså pesto, denne grønne basilikum-baserte, ja, hva skal jeg si? Og ikke svarte døgn, altså. Pesto eller kolera, tenker du på det? 49, tenker du da. Det er ikke 1349, er feil svar. Men jeg vil at dere skal gi hvert deres individuelle svar. Når kom pestoen til Norge, Bjørte, det er først. Hønsjebasert svar? Hønsjebasert svar. Åh, da sier jeg... Skriver og betaler, jeg. Mm. Jeg skal skrive og betale selv. Jeg skriver og betaler. Jeg har ikke penne. Jeg skriver... Ja, altså pestoen har jo sikkert eksistert lenge. Ja, men når kom liksom glasset med pesto til Norge? Glasset med pesto i butikken? Ja, ikke den første gang noen lagde pesto på norsk jord, det er ikke det jeg sier. Nei, for det kan jo ha vært tusenvis av år siden. Det kan det. Ja, men det er sikkert mange kokker som har vært for eksempel i Italia da. 1993. Ja, 1997. 96, ja. Så du mener at det kom før Lillehammer-OL? Det synes jeg. Kan ikke jeg sette noe pestoglass for Lillehammer-OL? Nei, det har ikke jeg sett noe pestoglass for Lillehammer-OL. Det har aldri sett. Du skjønner ikke at noen butikker gikk, eller noe sånt, og så lager en reklamekampanje, der skriver pesto eller cola. Nei, din humoristiske faen. Jeg ler meg i hjert, slår meg på låret. Det var inni deg, det er inni deg. Alt dette sier jeg inni meg. Ja. Nei, altså vi er enige at det er jo ganske samkjørte her da. Så vi er enige at det er 90-tall da. Ja, det er vi, det er vi. Det har vært veldig spennende, altså nå har jeg dessverre ikke fasiten. Men det var noen av de der feinsmekker matbutikkene, sånn som nede med Colosseum og sånn greier. De tipper jeg hadde det enda tidligere. Det kan godt hende de importerte en eller annen pesto. Men jeg føler at det må, liksom, det må kunne kjøpes i en av de store i Norgesgruppens filialer. Ja. Det synes jeg er litt viktig, at det ikke bare er på innvandrere. Eller på Muhammeden på hjørnet. Eller hva det er, Alin. Nei, altså innvandrere på hjørnet, som man sier, ja. Det er, ja. Altså, jævlig Muhammeden er på hjørnet. Muhammeden? Altså, Muhammeden er, altså, Muhammed er et ord, et egen navn. Det er ikke noe sånn, det er ikke en ting. Nei, men man, altså, jeg skjønner hva du mener. Jeg skjønner hva du mener, men du prøvde også å si et sånt gjengsord som alle kjente seg igjen i. Ja, men det klarte jeg ikke. Jeg trodde kanskje var Muhammeden. Men hvis det er noen i Norgesgruppen som hører på, som har svar på dette pesto-spørsmålet, så hadde det vært litt gøy med en fasit der. Ja, det hadde vært faktisk gøy. Eller Orkla, hvis de var tidligere ute, det kan hende. Kan jeg ta et spørsmål igjen nå? Ja, gjør det, Bjørn. Det kommer fra Janni. Hei, Janni. Vesle Snyder, kaller han seg. Vesle Snyder. Heter det ikke Janni? Janni. Det er en dude. Janni Banani. Ok. Har flyttet inn i ny kåk. Det bor en smilende milf i den ene nabooppgangen. Er det for problematisk å satse på en flørt her? Men altså, jeg synes alltid, hver gang jeg tenker på MILF, så tenker jeg på hva det står for. Altså, mother, I'd like to fuck. Ja, men du skal ikke legge for mye i det, for jeg føler at det har blitt vannet litt ut. Du må ikke nødvendigvis knulle de for at det skal være gyldig. Må du nødvendigvis være mødre heller? La meg si dette. MILF er et mer uskyldig ord enn mother, I'd like to fuck. Så burde han satse på en liten flørt der, en smilende... Ja, men det første instinkt hos oss, det er ja, selvfølgelig bør han gå for en flørt her. Ja. Men da synes jeg bare aller først at Janni skal spørre seg selv, hvor lenge har du tenkt å bo der? Hvis det er bare en sånn en 2-3 års periode å flytte til noe nytt, så kan du, ja, satse på det. Men hvis du tenker at du har nettopp kjøpt deg en Coke for Life, du vet jo ikke om du kjøpt deg Coke for Life. Nei, men du, jeg bare tenker at hvis hun er drita deilig og smilende i første omgang, og du til og med kommer så langt smilende i første omgang? Ja, smilende helt i starten da. Og så blir det til og med noe på deg, eller det, noe mellom dere, en natt eller to. Og så viser det seg at hun er et hespetre. Det kan være, altså. Men kan det hende at det er kjærlighet ved første fuck, altså? Det går jo an.
Absolutt. Veldig ofte er det jo det, men så går det over fordi fucket virker så kjærkomment. Ja. Men jeg synes jeg bare skal kjøre på, og så er det sikkert ikke en coke for life, tror jeg, og da er det mulighet til å finne seg noe nytt hvis det skjærer seg nabomessig. Jeg ser nå at det står jo den ene nabooppgangen. Det betyr jo at det er nabooppgang, og da er det tommelen opp for meg også, for hvis det var samme oppgang, så ville jeg nemlig hatt tommelen ned til dette her. Det er en annen oppgang, så du kan jo bare droppe og gå inn i den oppgangen hvis det ikke er noe at du må inn der for det vaskeri i kjelleren. Men Bjørte, ved generalforsamling og eller ekstraordinær generalforsamling, så vil du... generalforsamling. Ja, men la oss si da at han har et ønske om at det skal ha nye sykkelstativer, og de trenger 2/3 flertall, og hun er den som hindrer han i dette. Da er det ergerlig å ha fucket denne bilen. Ja. Men, vet du hva, hvis du velger mellom en dritdeilig dame og går på generalforsamling, så går jeg for det første. Det er så jævlig ansvarsfraskrivende, Bjørte. Det er veldig typisk deg å ikke komme på generalforsamlingen. Ja, det er faktisk ganske typisk meg. Du kan være med å forme borettslagets fremtid. Ja. Hvordan skal utearealene se ut? Hva skal vi gjøre med problemet i oppgangen? Søppeloppgangen, for eksempel. Narkomane. Mm. Dette er Mikael Paskalev. Hei, jeg er Mikael Paskalev, og jeg er årets urørt på P3. Post. Radioresepsjonens postkasse. Ja, vi er inne i del 2 av postkassen. Postkassen. Og jeg vet at både du og jeg har funnet fram en del spørsmål som vi synes er interessante. Ja, ja. Jeg synes bare... Skal du begynne? Jeg så bare at før spørsmålet kommer, så har Per-Erik funnet fram den gamle Python-skoledagboka, og det er nynorsk ordliste, for det er liksom en parodi på nynorsk, og det var det med piggetråd og piss, som jeg ser her til og med illustrert. Ja, det er også en annen illustrasjon her, som det står overskriften her, Norges Meierier, skakkamjølkavdeling, og da er det en ku som står på to esker, altså med forbeina på en eske og bakbeina på en annen eske. Hun står på Heine Totland foran og vinner i bak seg. Ja, kanskje det er det, ja. Skjønte jeg ikke. Du har pappeske. Ja, sånn, ja. Ok, nettopp. Jeg skjønner ikke, det var skakkamjølk. Hva betyr det? Ristamjølk. Men så er det skakkamjølk. Det er en humor som jeg ikke tar helt. Det virker som det er kanskje 40-50 år menn som har funnet på dette. Det kan skal ikke se bort fra at det er det. Men vi tar et spørsmål her nå. Venter du på meg, eller jeg kan ta et deg. Hei, Steinar her. Han heter Steinar, han som kjenner meg. Hei, Steinar. Kan dere forklare meg en ting? Ja. Hører på radioen, det er ganske bra signal. Så lukker jeg kjøleskapsdøra, da blir det masse skurr. Dette trenger jeg en forklaring på. Ja. Han hører på oss, ja. Det blir veldig teknisk, da. Ja, det blir veldig teknisk. Jeg har hatt det samme problemet på badet. Nå, jeg fikk lov, jeg snakket med henne som jeg bor sammen med, jeg fikk tillatelse til å kaste radioen. Fordi den var ubrukelig. Og den poenget at det da Du må spørre om lov for å kaste en ubrukelig radio. Ja, den var på en måte kanskje... Du er kua. Det er jeg. Men da, poenget er at den står på hva heter det, vaskkanten der. Liksom, vaskkanten. Vaskkanten. Ja. Altså servantkanten. Ja. Servantkanten, ja. Men servanten, det er selve vasken, er det ikke det? Jo, og servanten er jo på en måte satt ned i da... Hva er egentlig servant, liksom? Ja. Men poenget er at da den radioen står på den... hylla der da, så, og jeg går på den ene siden og skal inn i dusjen, så blir det bare men jeg går og står ved siden av vasken, så er det fantastiske lyttesignaler. Så da, i stedet for å gjøre noe med antenne eller noe sånt, så kaster jeg radioen og har fått meg på loppemarked eller noe sånt da. Hvorfor er du så? Hvorfor, du er sånn som, du kaster klær, disse t-skjortene vi ikke bruker, jeg kaster de. Kan du ikke gi det til loppemarked? Det er sikkert noen som har glede av det. Jeg vil ikke gå i andre sine svette t-skjorter. Nei, men du slipper jo det. Ja, men det er ikke svette hvis du vasker mine heller. Det er ikke svette hvis du har vasket de. Og du, en radio er det bare, det er jo helt upersonlig. Du kan gi det til loppemarked. En radio kan være veldig personlig. Hvis du har klistremerker og skrevet forskjellige meldinger på den. Dette bruk og kastsamfunnet, Bjørte, kan du ikke skjerpe deg litt? Du er jo opptatt av du er så opptatt av samfunnet rundt deg. Sånn. Kan du ikke være opptatt av samfunnet? Jeg er ikke så opptatt av samfunnet rundt meg. Ja, du er opptatt av deg selv, da. Kan du ikke være opptatt av andre også? Jo, det kan du være. Tenk på samfunnet rundt deg, altså rundt der du står. Er du opptatt av samfunnet? Men det som jeg tror... Ja, unnskyld.
Nei, det var bare en fotnote til alt som har med loppemarked å gjøre. Mm-hmm. Hvor kommer alle varene fra? Jeg har aldri noensinne vært med på innsamling av lopper. Da står lapp i min oppgang sånn andre hver måned, eller hver tredje måned, så står det at vi kommer hen til lopper fredag kveld klokken 17. Bare sett dritten ut forbi døra, eller ja, noe sånt. Og du har, altså, i tillegg til det. Og du har det i tillegg, da. Du har det i tillegg, og så kaster du radio, fullt fungerende radio. Ja, ikke fullt fungerende, vil jeg si. Halvt fungerende radio. Men poenget er at da kommer det noen fra, jeg tror det er Torshov Musikkorps eller noe sånt, og så skal de ha loppmarked på Lilleborg skole, og så tar de med alle greiene ned dit. Men så er vel det at så må de kaste dritten etterpå som ikke blir solgt. Ja, men da har de skjeden grunker på det. Da stammer jeg vel kanskje litt innimellom, da. Da har de tjent grunker på det som man grunker og tjener kan på. Det er bare jeg tenker at det er ikke noe grunker å hente på den lille radioen. Det er klart, grunker å hente en tier og grunk. Du kunne signert den, Bjarte Paul Tjøstheim, radioen til Bjarte, som han har kommet til auksjonsdelen. Da er det litt kokk at jeg tenker at jeg signerer den radioen før jeg setter den ut. Ja, vel, så er det kokk, men kanskje Sagene Musikkorps kunne fått litt kroner for den radioen, da. Ja, Sjorsjå Musikkorps, tror jeg det var. Men det synes jeg at jeg skjønner ikke helt hvorfor det skjer at det blir sånn på radioen når jeg flytter meg i forhold til antennen. Men akkurat det med kjøleskapsdør, skjønner du meg, for den er vel mer metall og sånn, så jeg tenker at det er et problem. Bedre antenne da, på en måte, eller at den hjelper til? Kanskje det egentlig skulle være bedre antenne, ja. Flytt på radioen litt, da går an, da. Flytt på radioen. Eller kasten og kjøp ny, da, som jeg ville gjort. En annen ting jeg lurer på, hvem på loppemarkedet er det som bestemmer om det skal selges på auksjon eller ikke? Er det en kvalitetsforskjell på varene som selges på vanlig loppemarked og på auksjon? Det er alltid en eller annen nerd som har litt peiling, som sier, å, det serviset der, det gjenkjenner jeg, det vet jeg at det har vært litt penger, og så setter man det til auksjonsdelen. Så det er en nivåforskjell på varene som selges på auksjon og som selges på vanlig loppemarked? Ja. Men kan jeg være sikker på det, sånn at det er verdt å by litt mer penger på auksjonsvarene? Poenget er at vi er ikke kjennere av ting, vi vet ikke hva ting, vi vet kanskje at Bang Olufsen er et bra anlegg. Hvis det er et Bang Olufsen-anlegg, så det kan jeg tenke meg å by på. Ja, men for eksempel sier sånn, her er det en spisestue, 10.000 kroner. Ja, men da, hva? Ja, men, 10.000 kroner? Men da vet man kanskje at det er en dansk designer. Ja, Wegner eller Arne Jacobsen eller sånn. Wegner, ja, noe sånt. Men for det jeg ikke, for jeg skjønner det der med at man sender noen bra ting til auksjon, men det som jeg ikke skjønner, det er liksom de som bestemmer prisene, for hvis det skulle vært med å satt prislapp på loppemarkedet, så er det sånn at det vil komme til, ah, ok, den kule, den stolen der, den vil jeg satt 300 kroner på, så sier de arrangørene, nei, den koster 4 kroner. For det sa det på loppbank. Det koster jo ingenting. Og så er det kjempebra bestikk her. Kanskje 40 kroner? Nei, 2,50. Ja. En annen ting som jeg har gjort på flere loppmarkeder, er hvis jeg for eksempel har funnet en mengde bøker jeg har lyst til å kjøpe, og så sier jeg, jeg vil gjerne ha disse for 80 kroner, tenkte jeg, det var en god pris. Ja. Så sier han på loppmarkedet, de vil jeg ha 150 kroner for. Da sier jeg, vet du hva, da lar jeg være. Og så gir ikke selv eller reaksjonarius seg, da synes jeg, men så da må du kaste disse bøkene, fordi jeg ikke vil ha det. Man pruter ikke i Norge, enten tar du den prisen. Ja, gjør det nær av Norge nå som land, eller bare konstaterer du det? Jeg konstaterer det. Du pruter ikke, sånn at da vil han heller, i stedet for å selge de for 80, så sier han nei, de koster 120. Han må få vondt i hjertet hvis det ender opp med å kaste dem. Så kaster han de, ja. Men det er sånn, man pruter ikke i Norge, men jeg vet at vi har en felles far, som... Du og Bjørte? Nei, lytterne vet ikke at du ser på meg nå. Jeg ser på deg, Tore. Jeg ser deg rett inn i de nydelige krystallblå øynene dine. Det er litt brisende, jeg tror det er derfor det er. Ja, men vi har, han er litt inder i, når det gjelder å handle varer. Han kan gå på en sportsbutikk og si, jeg skal kjøpe en sykkel, og så regner jeg med å få et par ski på kjøpet. Du slenger vel med ekstra vannflasker. Ja, men det der tror jeg Tora Hava, for jeg har hørt Tora handler på telefonen. Han sier, jeg går ned 2000 kroner. Ja, det kan være litt flinkere sånn sett. Vi går videre, hvis vi ikke besvarte dette spørsmålet. Nei, vi klarer det ikke. Nei, vi klarte ikke. Det er en som heter Martin Tarsan. Hei, Martin Tarsan. Og han skriver her, hvorfor er man så søt når man sover, men ser så jævlig ut når man våkner? Ja, det er fordi det er nesten filosofisk, men ikke filosofisk nok. Det som jeg tror umiddelbart er at når man sover, så er man på en måte, da kontrollerer man ikke fjeset sitt. Da har man utgangsfjeset sitt. Dette er et ærlig ansikt, fordi man er ikke bevisst, liksom. Musklene slapper av, tror jeg. Ja, men slapper av, og det er sånn, ja, det er sånn du er, så, nå er du uskyldig, og så har man litt sånn makt over vedkommende på en eller annen måte, fordi du er våken og ser på en annen person. Og skal legge til en
ting til der som er ganske spennende og interessant. Mm. Interessant, men litt spennende. Men det er jo at når man dør, når du ser på døde folk, så ser jo de veldig ofte sånn 10-20 år yngre ut. Gjør det, for de slapper sånn helt av, huden blir helt glatt og så sånn. Kanskje de sminker litt, men i hvert fall så da, alt det slapper helt av, så ser man plutselig mye yngre ut. Ja. Som man jo da gjør kanskje nesten når man sover. Ironisk toppen av ironi, vil jeg si da. Ja. Men det er Hanne Krogh, tror jeg, har laget en sang også. Er hun død, Hanne Krogh død? Nei, ikke så vidt jeg vet. Jeg har ikke hørt noe fra det, men jeg tror ikke det. Jeg tror vi kanskje ser og hører har en avtale om at med Hanne Krogh, at når hun dør, så skal de få vite det fortest mulig. Ja, men uansett, hun har jo laget, jeg tror hun som har laget en sang, eller i hvert fall sang en sang som heter Du er så vakker når du sover. Ja, det stemmer det. Og snart er ventetiden over. Nå blander jeg med Marit Kristensen. La oss sove på det nå, som hun sang i slutten av hvert talkshow hun hadde på NRK for noen år tilbake. Ikke NRK 2 helt i sted. Ja, men det var veldig godt sagt. Det er et godt poeng Hanne Krogh har der. Men det, fortsettelsen av sangen burde være Hanne Krogh har sover, hatt. Men når du vakner så ser du jævlig ut. Ja, men det er ikke alle som ser jævlig ut når du vakner heller. Men tenk så megafine de ser ut, de som er dritfine i våken tilstand da, når de sover. Er det derfor, men hvorfor er det derfor det er så mange som voldtar sovende jenter? Fordi de er mye søtere da enn når de har våknet. Nei, det tror jeg er tilfeldig. Det kan, altså, tror ikke, du stiller et spørsmål til Bjørte. Hvorfor er det sånn, Bjørte? Fordi han kjente til dette med gonoré, og han hadde hatt pigtropiss og alt det greiene der, så jeg trodde han hadde peilig på. Du hadde pigtropiss selv, sa han jo. Jeg kan stille meg selv et spørsmål. Du har mest livserfaring her, tross alt, Bjørte. Ja, men jeg kan ikke voldtatt noen som sover. Nei, ikke enda, sier. Nei, men det er vel, du får bare konstatere at det er sånn. Man er vakker når man sover. Jeg tror det er muskulaturen som gjør det. Svar. Tror du ikke uskyldigheten har noe sånt? Jo, for det Hitler er også søt når han sover, bortsett fra dommerparten. Tenk deg, barbert bortparten han, så at kaviar under nesa hans. Burde gjort det. Ok, vi kan ta imot enda litt flere spørsmål. Vi skal også ha dagen i dag. I dag. Team E var dette med With my hands covering both my eyes. Ja, det er ikke lurt. Bla, bla, bla. Fin sang. Ja, kjempefin sang. Kjempefin sang. Jævlig fin sang. Absolutt. Man trenger ikke å si jævlig fin. Man kan si det er fin sang, så ikke banne. Det er så sterkt, skjønner du, på radioen. Ja. Sier... Jeg prøver å normalisere jævlig, det er derfor jeg sier det så mye. Så i fremtiden så vil jævlig tidsvare veldig, for verden går fremover, vet du. Man må bruke sterkere lut for å få budskapet sitt igjennom. Du, hvordan skal det gå med denne verden? Den går fremover hele tiden. Prisene stiger, alt blir dyr. Men lønningene stiger, ja, heldigvis også. Jeg føler at det er på vei mot stup. Husk på det at det spiller ingen rolle om en bugg koster 10 millioner kroner eller 1 kronesteiner. Alt vil bare jevne seg ut etter hvert. Ja. Det jeg er mer bekymret for er arten menneske, hvordan vi skal klare oss, for vi er jo den eneste skapningen på jorden som unnskylder vår egen eksistens. Ja. Alle andre mygg og laks hører hjemme her, mens vi er slått av nei, vi ødelegger jorda for de andre innbyggerne. Ja, men det er litt sånn interessant det som han, agenten i The Matrix, sier også, at menneskeheten er et virus som bare sprer seg. Det er ikke riktig. Han er jo antagonist i filmen. Du må ikke stole på det han sier. Jeg er litt enig med han, skjønner du? Nei, jeg tror ikke han er rett, ja. Mennesket er et virus som bare eter opp og forbruker hele planeten og ødelegger vår egen planet. Vi er nødt til å høste og beskatte, eller så gror jo alt igjen. For å være måte på høsting og beskatning, da. Men jeg tror at jorden kommer til å ende med at det blir sånn som den der filmen med hun Kirsten Dunst, når hun er toppløs. Superman? Nei, den der... Melankolia? Melankolia. Jeg har ikke sett den, så ikke noe spoiler. Ja. Nei, det er ikke noe spoiler, men jeg kan si så mye som at jorden går under i den filmen. Nei! Ja, men det er i hvert fall sånn for å se det toppløs, bli, da. Ja. Kirsten Dunst ligger ved en elvebredde og soler seg i en ny planet, så ikke si at Lars von Trier ikke er en kunstner. Men han er kunstner. Men så er det først når jorden går under at hun tar av seg toppen? Eller? Nei, jorden går under helt på slutten av filmen. Ja. Men naturlig nok, hun ligger, for folk blir ganske sprø av den nye planeten. Ja. Det er litt sånn, månen! Jeg gleder meg, jeg har den liggende på PC-en min, jeg har lyst til å se den snart, men jeg utsetter det. Er det en god film, synes jeg? Ja, det er ikke sånn, det er ganske kul. Det er ikke Antichrist, det er ikke. Det er dessverre ikke. Jeg klarer ikke å se Antichrist på grunn av ting du har fortalt om den filmen. Har du ikke sett Antichrist? Men jeg tør ikke fordi du har sagt det. De skjærer i penisen og sånn. Og klitoris. Slutt. Vi er et formiddag/ettermiddagsprogram tidlig ettermiddag. Nå er det ettermiddag. Skjære av penis og klitoris. Men er vi på vei mot stupet, eller går det bra til slutt? Alt ordner seg, men det kommer til å komme en forferdelig apokalypse om noen få år. Nei. Men det er mange mennesker som klarer seg, så bygger jeg opp litt fra... Jeg tror det er mange år til, ja.
jeg tror at det kommer til å bli en sånn apokalypse-deise, at en planet deiser i den sørlige halvkule. Men norsk kommer til å gå kjempebra med. Det er det som også er litt sånn guffent, at det alltid går greit med Norge. Ja, det gjør det. Det er trist. Jeg synes det er bra, ja. Ja, men det er også sånn, nå kommer jo masse sånn rike forretningsmenn fra hele Europa, kommer til norske banker og setter inn penger. Ja, det er jo helt feil. Det er jo det man ikke må gjøre, eller skjønner du at de gjør det? Jeg hadde jo gjort det selv også. Men det er jo det som gjør bare at alt velter å gå til på trynet, den økonomitingen i dag. Vi burde ruste opp, for å si det sånn. Nå ser det ut som om Hellas ikke forlater eurosamarbeidet, da. Så det er jo bra. Altså, det er litt, ikke det kult? Jeg har hørt at det er bra. Ja, er det ikke det er tuppen av ironi at, at Hellas skal møte Tyskland i første kvartfinale? Ja, det er og bare bli kastet til eurosamarbeidet, men de skal få lov å være med i EU. Men de blir ikke kastet ut. Nei, hva er det det heter? Nei, de blir ikke kastet. De vil jo for all del at de ikke skal forsvinne ut av eurosamarbeidet. Ja, for da tenker man, da kommer det virkelig til å gå til helvete. Ja, og da frykter man at liksom, Italia og Spania også. Jeg får ikke ordentlig sydenstemning uten drakkmiddel likevel, så det er veldig greit. Men da har ikke du vært i Hellas på en stund, da? Jeg har aldri vært i Hellas. Det er kjempefint, det er spesielt på Santorini. Nord på øya, Oia heter det. Folk sier det, det er litt kjedelig, hvis du er på Lesbos eller Knossos når jeg først skal. Eller Homos, ja, okay. Men så du handler, uansett hvor du er i syden, uansett hvilket land, så handler du med drakk. Nei, men jeg har et nostalg, altså, eller jeg har ikke noe ordentlig et personlig forhold til det, for jeg har aldri vært i syden. Nei, men når noen sier, ja, vi handlet med drakkmer, kjøpte tepper og koste oss, badet og tok ferie fra øy til øy, Lesbos og Knossos, med drakkmer, så skulle jeg ønske at jeg var på ferie i syden. Vet du hva, hvilken valuta jeg savner? Nei. Pesetas. Jeg savner gylden nå, jeg. Gylden og pesetas, og jeg savner det. Og det kommer tilbake, jeg vet du. Ja, nå har alt gått. Og så savner jeg å dra til Sverige og kjøpe Mark! Hva sa du, Bjørta? Jeg savner at det før var sånn at det var bare i Sverige de hadde cola-bokser. Nå hadde cola-bokser overalt. Globalisering, altså. Ja, det er globalisering. Jeg ville at det bare skulle være i Sverige, at du måtte dra til Sverige for å kjøpe cola-burker. Jeg skjønner. Ja. Jeg skjønner. Vi er nostalgikere hele gjengen. Vi skal høre Lana Del Rey, og så skal vi ta en siste runde med denne spørrespalten vår. Denne spørrespalten vår. Dette her er National Anthem, og det er jo egentlig ikke det. Det er jo bare en låt som Lana Del Rey har, som hun synger i hvert fall, da. Radioresepsjons postkasse. Noen ganger så elsker jeg denne jobben. Ja, ja, ja. Jeg gjør det for eksempel altså, ja, du var høyde på Dass og filosofiet nå. Nei, jeg var på do også og tisse litt grann, og så tenkte jeg, så kom jeg tilbake igjen, så jeg en tekstmelding i innboksen vår, ja. Tenkte jeg, dette her, jeg synes jeg er en gøy jobb, synes jeg. Ja. Så kommer det en spørsmål som dette her, fra Per Spelman. Hei, Per Spelman. Han skriver her, hei. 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 En ting jeg alltid har lurt på. Kan stumme mennesker rape eller nyse? Mm, ja, det kan de. Ja, det kan de. Kan dere sette det, med egne øyne? Altså, jeg kan ikke se hva som skal hindre de å rape og nyse. Men hvorfor lager de lyd, da? Nei, men poenget er at de lager... De kan jo lage lyd, hvis de... Nei, for de skjerper seg. Ja, men nå snakker du om hvis det er altså, mentalt stum, eller altså, har fysiske begrensninger i forhold til å lage lyd. Poenget er at veldig mange mennesker, inkludert nære familiemedlemmer av meg, de legger til stemmer når de nyser. For det går fint an å gjøre... Anten du kan presse de inn sånn som jeg ofte gjør, eller bare holde de inne bare sånn... Men du kommer til å dreve av det. Det blir jo din bane, det greiene der. Det kan godt være. Blodkarrieren, ja. Men så går det også an å si at bare sånn... Hachou! Ja, nei, men så er det noen som nyser sånn Achoo! Og da nei, legger man til stemme. Det er det du, ja, man legger til stemme og gjerne med en hala. Og da har man lagt til stemme. Med poenget at de stumme antageligvis blir bare sånn uten stemme. Ja, okay. Ja, men rape må du jo kunne gjøre. Ja. Men der, også, der ber man jo om det litt. Altså der legger man jo til sitt eget lille... Det er det jeg mener. Man legger kanskje ikke var så interessant allikevel. Men jeg er litt uenig at alle som nyser i et visst volym legger til noe, for jeg nyser ganske høyt, og jeg vil ikke si jeg legger til noe. Ikke si at jeg holder igjen. Det er ikke helt fullstendig det du gjør. Dette skjer ubevisst, for dette er gamle vaner man har hatt i mange, mange, mange år, måten å nyse på. Men da tenker jeg, hvis de kan nyse, og hvis de kan rape, så mener jeg også at stumme kan juble, hvis du skjønner. Ja. Altså, hvis de blir veldig, veldig glad. Woo!
Hvorfor skal du ikke det hvis du kan nyse? Stumhet? Hva er stumhet? Stumhet er jo, det er jo ikke noe sånn, jeg vet, jeg tar bare en sjans, jeg har ikke peiling. Men det er jo et eller annet sånn at det må være noe galt med stemmebånd, at det kommer ikke noe lyd. Du snakker om den fysiske, korporlige stumheten, men jeg snakker ikke om at man mentalt forstyrrer slik at man ikke ønsker å si noe, for det er jo noe helt annet. Nei, det kan man sikkert hvis man har vært utsatt for noe traumatisk, eller man har opplevd et eller annet dritt, så gjør at man liksom fra den stunden blir stum, så kan, ja, nei, jeg tror, vet ikke. Ja, hvis du kan nyse og rape, så kan du også juble, men, tror jeg. Men kan de fise, for eksempel? Ja, Tore, det er unnskyld, det var ikke morsomt. Mange legger også til stemme der når de men, fiser. Ja. Men jeg tenker om de kan lage altså, fise litt med munnen, som jeg ofte gjør for mitt barn, for eksempel. Ja. Det vil jeg tro, det kommer også litt an på stumheten. Men i så fall, hvis du kan rape, nyse, lage fiselyd med munnen og juble, da kan du kommunisere ganske greit. Da kan du lese eventyr på radio nå, da. Ja, i hvert fall lage lydeffekter. Mm. Ja. Ja, nei, det var, jeg trodde du skulle si sånn, hvis du kan alle disse tingene der, så skjerp deg, begynner å snakke. Jeg trodde du skulle si noe sånn. Ja, det er noen sikkert stumme som burde ta seg litt sammen, og så bare få et finger litt men vi vil ikke legge oss, det er de døve vi vil legge oss ut med, for de kan ikke høre på radioresepsjonen. De kan ikke høre det. Jeg kan ta et annet spørsmål som har kommet inn fra Maria. Hei Maria. Hei Maria. Hun skriver You remind me of a West Side Story. Ja, er det en karakter i West Side Story? Ja, Maria? Ja, det er hovedkarakteren. Den kvinnelige, tror jeg det er. Altså hovedrollen? Ja, det er vel, ja, den kvinnelige. Hun skriver, jeg har akkurat tatt doktorgrad, og det høres jo kjempeimponerende ut. Gratulerer. Ja, det er noe det er annet enn bare tentamen, for å si det sånn. Mm. Og trodde i min naivitet at jeg kunne hvile litt på laurbærene. Men akk, med en gang begynte sjefen min å snakke om at jeg måtte forske og skrive som en gal fremover for å bli professor. Men hva synes dere? Er det kult å bli professor? Burde jeg legge alt inn for å få denne gjeve titelen om 10 år? Eller skal jeg undervise fysikk og matematikk og kose meg i stedet? I hvert fall hvis du har en arbeidsgiver som sponsorer deg, som sier at du får gå på full lønn der og holde på og lese videre. Og da har hun professor. Lest i allerede i 60 år, og så skal hun fortsette å lese i 10 år til. Professor er, altså det er liksom belastet, for er du professor, så dette høres som en litt relativt ung kvinne. Mm. Og professor er sånn med hår i øra og sånn. Og nesa. Og når du holder på og studerer og går inn i et fag så til de grader som sikkert professorer gjør, så kan det enda at du blir en sånn raring da. Og jeg skal si en annen ting. Da gir du livet ditt til å være en raring og kunne veldig, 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 veldig mye om dette faget. Ja. Men en annen ting som jeg tror gjelder for de fleste folk som ikke har grader høyt oppe i akademia, det er at jeg tror de tenker at doktor er bedre enn professor. Ja, det er bare, jeg er doktor. Nei, nei det, jeg tror mange tenker at det er sånn her, hun er doktor, men ikke professor. Ja. Det tror jeg ikke er så mange som tenker. Jeg tenker det. Ja, men tror du alle tenker det? Ja, jeg tror Ramsey fra første sesongen av Big Brother tror at professor tror er bedre. Jeg tror Ramsey tror at doktor er bedre enn professor. Så sykt, jeg så han på Wipeout, den reprisen på TV Norge. Nå nylig reprisen. Ramsey kjent fra første sesongen av Big Brother, og nå også Wipeout. Tror du Ramsey tror at professor er bedre enn doktor? Jeg tror at doktor er bedre på ja, det. Tror jeg. Tror du Anne Mona tror at doktor er bedre? Jeg tror kanskje ikke noe vet helt hva professor er. Nei, det kan godt hende. Jeg tror doktor, det er det samme som leger. Jeg tror alle, liksom. Eller i hvert fall 80% av alle de som var med i første sesongen av Big Brother, tror at doktor er bedre enn professor. Jeg tror ikke han... Han som vann? Lars Joachim Ringo. 80% sa jeg. Ja, men så, han tror jeg vet at professor er bedre. Ja, han tror jeg vet det. Jeg synes hun skulle gå... Rodney, tror du han... Rodney og Annette, begge de tror... Ja, nei, jeg, tror jeg er ikke helt sikker, men jeg går og tar en råsjans på professor. Det er gamle referanser, altså. Ja, det er gamle, folk kjenner seg i denne. Ja. Det var et toneangivende Big Brother-sesong. Ja. Altså. Hei, Lasse. Holdt meg på doktor altså. Jeg vil gå for professor. Jeg holder meg til doktor, altså. Gå for professor. To på doktor, en på professor. Det er for å være vårt offisielle svar. Ja, vi må slutte nå. Vi skal gi oss nå snart dagen i dag. Dette er Arctic Monkeys og Are You Mine?